Jag tror att flaskbilder fanns bara i himmelen. Dagens venue da, du må ta det tour. Philip, the man with the røde mic, the man with the technical skills. For kjempis. Men gjesten som gjelder der. Jeg skal faste gulvet litt. Skille litt. Skål, brusja. Det er i så fall. Vi har uteplass. Åh, fy faen. Sikkert høy, da. Oi. You like? Har dere keger enn oss? Nei, dere er bakfor. Ok. Hilser på naboen. Han bare ikke jobb. Det er en lang, da. Hvordan er jeg sulten, eller? I'm sorry.
Langt ute I skogen, det noen stor mansion, det så jævlig, det sett ondskap på sånt selv, The Shining. Vi der nå, liksom. Det så jævlig creepy. Åh. Jeg ikke alene, jeg på rommet Tom. Takk Gud. Han like redd som meg. Hva med faen er gardinen vil ikke henne, ass? Hæ? Nei, faen er det gøy. Følg å stå som barn utenfor og se på det. Ja, fuck off, ass. Det verste det balkong, det sånn, så det ikke som det klatrer opp, hvis det noe som banker på ruta. Ja, fy faen, da skyter jeg meg selv, altså. Det blir også noe jævlig brom rett over oss, altså. Kom og hør deg på det rommet her. Over oss? Ja. Ursäkta, se vad. Hej. Ja, det vill. Hej, jag känner oss. Ja, när det går bara ut och creeper där själv lite. Vad ska vara? Ska duscha och sova. Ja. Så provar man så. Det är helt likt som det. Ja va? Hur fick du pils på? Kör mina barn. Ja, fan. Give it to me, man. I will. Come on. Jeg ser det jævlig sjukt ut. Jeg vil bare trotse opp igjen. Skjønt du på folk. Hva har skjedd? Du runka for mye mens du kjørte, så bare fikk dekket I helvete. Ja, ja, ja. Sånn... Hello, Chris. Hello! Nyter du livet I skyggen? Det jævla varmt. Vi har litt vann. Vi har prøvd å spise. Det kommer fyre og skal hente oss. Snart, en gang. Vi skal ha et campingstoler, ass. Ja, det har vært fett. Regular good old travel. Bare good old camping her, sånn. Det har vært løye. I love the fact that you're both my uncle, my brother, my father, and my dog. And my dog. Det løye. As soon as you become my husband too.